Hallo alle sammen, og velkommen tilbake til en ny episode her i vår Let's Play-verden. I dag så har jeg tenkt at vi skal gi slettfarmen vår noen oppgraderinger. Jeg har snakket om det helt siden vi bygde farmen for mange episoder siden, at selv om farmen er enkel og effektiv å bruke, så er det litt slit å måtte flytte alt manuelt fra denne kisten her, og over i kisten hvor jeg har sortert alt vi har fått fra skelettene. Så i dag skal vi endelig bygge det automatiske sorteringssystemet bak her, og vi skal bruke mye av det samme som jeg har brukt i masselagringssystemet, nemlig å lage den samme type filter bak kistene her. I tillegg så har jeg noen andre oppgraderinger som jeg ønsker å gjøre på området her hvor skelettene samles og drepes. Men før vi starter så må vi sjekke, ja, jeg har skrudd på lysene, så her kan vi jobbe helt uhindret uten at skeletter kommer å skyte på oss. Jeg tenkte at jeg begynner med filterne bak kisten her, fordi at jeg skal bygge opp et system her som frakter alt fra under skelettene og opp inn i disse filterne, men da er det greit å vite hvor filterne skal stå først. Så vi starter der. Jeg skal altså bruke de samme filterne som er brukt borte i masselagringssystemet. Først så setter jeg bare opp hoppere bak alle kistene, slik at vi kan få ting filtrert ned og sortert inn i kistene. Og så over der så skal vi klatre opp og begynne å bygge selve filteret. Og hopper vi opp hit, så kan vi sette en blokk bakenfor den første hopperen her nå. Skal vi se, sånn. Og oppå denne så plasserer vi en comparator om hvert øyeblikk. Jeg bare fullfører rekken. Sånn, så har jeg med meg comparators. Og vi skal ha en her, en her, en her, en her. Og hvis jeg nå setter en midlertidig blokk der for eksempel, så kan jeg da montere en hopper som peker inn mot hver av disse comparatorene. Ikke på toppen, men inn på kanten der. Litt vanskelig å treffe. Sånn, supert. Så videre bakover i filteret så må vi ha noen blokker ned. Vi skal ha en full blokk her, og så skal vi ha en blokk, en slab der, skal vi se. Og så kan vi montere en half slab der, en full blokk her igjen, og så skal vi ha en full blokk bak her, om vi bare tar ut den. Og så tar vi og fullfører dette videre bortover hele rekka. Sånn, den var feil. Der. Fint. På toppen her, nå kan vi se litt tydeligere det som jeg prøvde å vise fram sist gang. Men vi trenger altså en repeater her nede. Det var ikke særlig lurt å putte på disse blokkene her nå først, kanskje. Hvis vi først plasserer en repeater mot hver av disse blokkene framfor her. Trenger ikke ha noen... eller skal ikke være noe forsinkelse på de repeaterne, bare første moduset. Hopper opp her og gjør disse til full blokker igjen. Og så skal vi legge på litt redstone dust bakenfor her. Skal vi se, og det skal gå hele veien bort dit. Det er jo ingenting at dette redstone dustet forbindes på tvers her, for disse filterne kommer aldri til å utgi mer enn 3 i styrke, så om dette filteret gir ut et signal, så er det ikke langt nok det signalet til å påvirke filterne ved siden av. Siste som mangler på filteret nå, i selve redstone, det er disse redstone torchene. Vi må ha en for hvert filter bortover sånn. Nå har vi laget 4 filter altså. Og så klatrer vi igjen opp her, og jeg er godt forberedt, så jeg har med meg disse pinnene her, som jeg har gjort en kalt filter. Og grunnen til at vi trenger de, er at dette skal hindre at andre ting enn det vi ønsker å filtrere ut, faller inn i filterne. Så jeg plasserer 4 sånne filterpinner, de kan kalles hva som helst. Det eneste som er viktig er at det er, enten er en blokk som du vet ikke kommer inn i filtersystemet, eller en blokk du har gitt et nytt navn, sånn at det ikke finnes tilfeldige blokker eller items rundt i verden som har det samme navnet. Og bruk noe som stacker opp til 64, eller så får man ikke rett signalstyrke ut bak her. Så kan vi gå og finne de tingene som vi ønsker å filtrere, og da vil jeg i første 2 av disse filterne, så vil jeg ha knokler, og så vil jeg ha en med piler,
Og så sa vi jo faktisk det at den siste kisten den skulle være ufiltrert, så nå har jeg laget et filter mer enn jeg trenger, så det vi da kan gjøre for å likevel få ufiltrert ut, bare ta ut denne siste fakkelen. Da burde disse pinnene, filterpinnene mine falle ned her, og det er fordi at denne fakkelen er det som gjør at ting ikke passerer gjennom filteret, for så lenge, jeg forklarte dette litt sist gang også, men jeg kan prøve å forklare det en gang til. Vi lager et filter ved å ha noe som ikke du får noen andre blokker som faller inn på og blander seg sammen med i disse fire neste. Og i den første så plasserer du det du ønsker å filtrere ut. Så her skal vi ha knokler og så piler. Og her kunne vi også gjort det samme, men nå skal vi ha et inaktivt filter her, og da har jeg bare tatt bort den fakkelen. Det som skjer er at når det nå kommer flere knokler inn i denne hopperen, så når vi har kommet til 42 eller flere knokler her, så kommer denne comparatoren til å gi et signal på 3, akkurat langt nok til å sende strøm eller redstone power inn i en repeater som slukker fakkelen her fremme. Så lenge den fakkelen der er tent, så kommer det ikke til å kunne passere noe gjennom denne hopperen nedenfor her, fordi den får power fra denne fakkelen via denne blokken, og vil ikke forsøke å suge gjenstander gjennom fra hopperen over. Men med en gang det blir mer enn 41 knokler da, i dette tilfellet her oppe, så vil denne hopperen låse opp og vil begynne å suge knokler ut fra filtret over. Så det er hvordan filtret fungerer, og det neste vi nå må gjøre er å finne ut hvordan vi skal få alt som skelettene mister her borte når vi dreper dem, og opp i disse filterne. For å gjøre det litt enklere for oss nå, så skal jeg bare ta og rive ut alt dette her, sånn at vi kan designe dette litt på nytt. Det skal være mye av det samme prinsippet, men for å raskt ta unna av alt det som skelettene dropper, så tenker jeg å gjøre om litt på det som ligger under her. Skal vi se, vi kan bare knuse alt dette, så burde det ramle inn i kisten der borte. Sånn og sånn. Der, og tar ut alt dette. Og så vil jeg flytte hele denne her vannsøyla en blokk lenger bak, tror jeg, for å få nok plass. Vi kan jo ta og se nå først om vi får nok plass eller ikke. Men jeg kan bare tenke meg litt om på hvordan jeg skal gjøre det, og så tar jeg med dere igjen når jeg har fått en slags plan her. Da har jeg fått en idé til hvordan vi skal gjøre dette. Nå har jeg gjort om litt på hopperen her. Dette er det samme nivået som disse hopper-minecartene sto oppå disse hopper. Inne i blokket, hvis du husker det, og pekte inn i en kiste som sto her. Jeg har flyttet de ett hakk ut, så det betyr at vi må flytte hele dette hullet her, som skelettene kommer fallende ned, et hakk også over den retningen her. Men det jeg har tenkt å gjøre er å sende alt det som droppes av skelettene gjennom, først gjennom hopper minecarts inn i disse hopperne her, som så sender alt sammen inn i denne dropperen. Så kommer vi til å ha en klokke her nede, akkurat som på alle de andre heisene våre, som skyter gjenstandene opp i en glassheis her, sånn at når vi står her fremme og dreper skelettene, så ser vi først at på baksiden her så kommer skelettene opp, og så etter hvert som vi har drept dem, så ser vi også ser vi også gjenstandene gå opp i en glassblokk foran her. Så jeg har drevet og smeltet litt glass her borte. Skal vi se om vi kan ta og plassere dem sånn som jeg tenker. Så hvis vi da plasserer glass først foran her, og så et lag til, så kommer vi til å ha innsikt hele veien inn til skelettene når vi står her fremme, og kommer også til å se etter hvert at gjenstandene blir skutt opp fra denne dropperen der. Da må vi ta og blokke inn sånn som det her. Kan hende at vi tar bort litt igjen for å klare å jobbe her, men forløpig så blokker vi sånn som dette. Og så må vi bare sikre at alle disse hopperne her peker helt, eller kommer helt inn i dropperen. Det er lettest for det midterste. Her så må vi ha en hopper der, og så en hopper der. Så en hopper der, der og der. Da er alle hopperne montert opp, og det blir vanskeligere for meg å komme meg ut. Vi tar bort dette her i mellomtiden. Og så skal vi montere her den klokken som jeg brukte borte i masselagringssystemet for denne heisen. Og det er den hopperklokken jeg kan som, eller en av de hopperklokkene som er går i maks hastighet, sånn som jeg forklarte i en av de tidligere episodene, som kaster ut
gjenstander så raskt som en hopper eller unnskyld, en dropper kan, men da må jeg gå hit og hente litt ressurser, nemlig skal vi se, vi må ha noen observerblokker, og så trenger vi noen powered rails, og da tror jeg faktisk jeg har resten i inventoryen min her. Så hvis vi går tilbake, og nå kommer jeg på at vi satte nettopp en hopper på en plass som vi skal montere klokka. Det blir ganske trangt det her når vi skal plassere det der hvor vi har ting allerede, men jeg har ikke lyst til å flytte den sjakten hvor skjelettene fraktes opp, for jeg har lyst til å fortsatt kunne se dem når jeg står her fremme og venter på at de kommer opp, som en ekstra indikator på at farmen fungerer. Så jeg tror vi skal ta og gjøre om noe her nede i steden. Vi tar bort disse to, og så sender vi gjennom der i stedet for. Det kommer til å fungere helt fint. Så det neste vi må gjøre er å ha power rails opp sånn som dette. Så tror jeg kanskje at jeg må rett og slett knuse noen flere blokker her for å ha et sted å stå. Skal vi se, sånn som dette. Så skal vi ha observer, to stykker. Først en inn dit, så en inn der. Og den kommer til å gå rundt og rundt nå, så vi må montere noe som gjør at denne klokken stopper, så den ikke holder på når vi ikke har noe å frakte opp i heisen. Skal vi se, vi knuser den igjen. Dette er veldig trangt. Knuser den igjen, og så tar vi og setter opp noen blokker her som vi kan gå på. Sånn, vi skal ha en blokk. Ikke den, skal vi se, hadde jeg ikke flere av disse slabene? Jo, det har jeg. Vi skal ha det, og så må vi ha en torch. Kan jeg legge tilbake siktøksprikkaksen min der. Sånn, og så skal vi ha en fakkel der, som så skal skrues av en comparator når det er noe inne i denne dropperen. Skal vi se, hvis vi da igjen går ned hit, plasserer den der. Skal vi se om det fungerer. Kan vi plassere noe cobblestone inni her? Ja, det fungerer det. Fint. Da skal jeg prøve å komme ut her igjen, og så skal vi se på neste steg i dette. Sånn, med alt det på plass, så jeg tettet litt igjen her, og hvis du lurer, ja, jeg husker å sette tilbake den hopperen der nede, så skal vi se hvor alle disse tingene nå skal komme ut her oppe. Og da må vi, skal vi se, plassere en blokk der, og så kan vi hoppe litt opp. Da blir vi nødt til å ta ut den fakkeren her, sånn som det. Da blir det mye mørkere bak der, men det får gå. Så kommer vi opp hit, skal vi se, det er her, helt ute her at gjenstandene våre kommer opp, så de kommer til å komme rett ut mot filterne våre her borte. Og da vil vi ha en hopperrekke som går bortover. Vi kan midlertidig ta og sette de inn i en blokk her borte. Skal vi montere på resten etterpå når jeg har litt flere hoppere. Sånn. Hele veien bort, sånn som det. Og så må vi bare blokke av også foran her. Skal vi se, vi har den, kan vi plassere der. Så når nå gjenstandene kommer opp, så vil de komme opp til det punktet her, og her vil de falle inn i hopperne når de kommer opp gjennom glassblokka nedenfor. Da skal jo jeg egentlig ta og flytte hele den sjakta her også, mens jeg holder på. Så da skal jeg bare hoppe oppover her, og ta ut blokkene ved siden av mens jeg går oppover. Da er sjakten flyttet, og vi kan ta og bare pynte litt på stedet her, sånn. Og så skal vi teste denne heisen. Hvis vi nå tar og kaster noen av disse steinblokkene opp på disse hopperne her, så ser vi at de blir skutt opp, og da skal de ende opp like bak her i denne hopperen her. Det gjorde de. Flott, alle 11 kom fram. Så da, neste vi skal gjøre her for å få på plass, eller gjort ferdig filtret, er å hente flere hoppere. Og så monterer de hele veien bort hit, og så ned i denne søppelboksen her borte, hvor alt som ikke er blitt filtrert inn i en av kistene, kommer til å bli spyttet ned i lavaen der nede. Men før vi gjør ferdig alt bak der, så må vi montere opp igjen her, sånn at vi igjen kan fange og drepe disse skjelettene.
tror vi skal ta og sette på noen blokker på siden her nå først, og så skal vi finne fram igjen disse hopper minecartene som jeg hadde. Så jeg har tre minecarts her. Nå må jeg droppe noen av tingene som jeg har i inventoryet min, for her ble det lite plass. Vi kan bare gjøre sånn. Så skal vi se. Her har vi 1, 2, 3 minecarts. 1, 2 og 3 hopper minecarts. Så skal vi se om vi kan få gjort samme trikset som sist gang. Da tror jeg vi må ta og ha noen blokker framfor her, så ikke det faller ut. Og da tenker jeg å plassere noen trapper. Her, her og der. Så må vi ha power rails. Akkurat lik måte som vi gjorde det sist gang. Skal vi se, sånn. Og så en der. Så skal vi ta ut power railen der, og ta ut powerrailen der, og så skal vi montere en rail der igjen, og så en powerrail, så montere på der. Dette blir litt langt. Vet du hva? Jeg har en annen løsning, skal vi se. Så jeg finner frem med en sverd mitt her, så må vi rundt og hente alt dette her. Men jeg tror vi kan klare oss med bare to hopper minecarts. Skal vi se. Hvis vi går hit og henter alt dette utstyr igjen. Sånn, og så skal vi bygge oss to minecart med hopper. Sånn. Og så skal jeg gjøre et triks som gjør at vi ikke trenger tre hopp minecarts, men to stykker som suger ut fra alle blokkene her. Og det vi gjør da er at vi plasserer et cobblestone-vegg der. Så setter vi på en rail her og der, som i stad. Monterer på en hoppermannkart der og en hoppermannkart der. Nei, det ble feil. Skal vi se. Hoppermannkart der. Så skal vi se at vi treffer. Kanskje vi må ta ut og sette inn igjen der. Hvis vi bruker F3-skjermen, så ser vi hva vi sikter på. Hopper, rail. Den tar vi bort. Og så var det en rail her. Skal vi se om vi klarer å treffe den. Der. Og så hopper jeg ned og dytter denne minecarten inn til veggen. Skal vi se om vi ikke dytter den tilbake igjen da. Sånn. Og så hopper jeg forsiktig ut. Gjør samme her. Og da skal de være plassert sånn at de suger til seg fra begge blokkene over seg. Og også leverer i to hoppere under. Skal vi se om jeg finner de blokkene som vi hadde satt på toppen. Det var disse. Og så må jeg faktisk en tur tilbake til lageret til for å hente pistons. Så jeg går og henter det, og så er jeg straks tilbake. Da har jeg hentet alt utstyret vi trenger. Vi skal plassere en piston opp mot denne blokka. Sånn. Og så har jeg slimeblokk som jeg kan bruke her, tenkte jeg. Men så glemte jeg at det er masse blokker på baksiden. Da må jeg i så fall ta ut de først. Det kan jeg gjøre. Sånn, plassert tilbake der. Så tar vi, monterer på slime blocks. Dette ble jo egentlig mer klønt enn det er til hjelp, merker jeg nå. Men vi gjør det i hvert fall, nå som vi har slime blocks å bruke. Sånn, og så tar vi en redstone block. Der. Og så knuser vi disse slime blockene før vi gjør noe mer. Hører vi at de blir tatt med opp i filteret. Og så er det bare å pynte litt her igjen. Nå er disse blokkene også slått ned på de minecartene som er under der. Så at hvis noe faller oppå disse blokkene her nå, som vi kan demonstrere her, så blir de plukket opp ned gjennom blokken og blir fyrt opp i heisen vår. Så da er det egentlig bare å pynte her, og da er alt ferdig her fremme i selve rommet. Skal vi ta og dobbeltsjekke at alt fortsatt fungerer ved å skru på lysbryteren her borte. Da kommer skjelettene med en gang. Skal vi se om de kommer opp heisen igjen. Og så skal vi se at vi ikke har gjort om noe på høyden her. Men jeg må også ta og være litt forsiktig her nå, fordi at jeg har tatt bort noen blokker over farmen her, ser jeg. Må plassere tilbake disse, kanskje. Så kan ikke skjelettene se meg når de står der inne, så kommer jeg ikke til å bli skutt på mens de samles opp. Jo da, skjelettene de kommer til rett plass, de, men jeg ser at jeg har gjort noe rart da jeg var oppe på toppen av den sjakten her. Jeg skal ta skru av skjelettene.
jeg flytta på et skilt, sånn at vannstrømmen som tar slettene fra den strømmen bak der opp over til denne sjakten her, nå står på et annet sted, og det gjør tydeligvis at slettene får litt høyere fall, og dermed dør. Hvis jeg skal prøve å forklare det, så er det sånn at der oppe så kommer slettene fra en sjakt, skal vi se, hvis vi går ned hit, fra en sjakt her. Skal vi se. Sånn. De kommer fra en sjakt, og så blir det flyttet over noen blokker før de skal falle ned i en ny sjakt. Og tidligere så sto skiltet på den blokken her, sånn at skjelettene de samlet seg her og etter hvert dyttet hverandre ned. Så tenkte jeg at jeg skulle flytte skiltet bort hit, slik at de blir tatt av vannet, ikke bare bort til denne blokken, men blir dyttet av vannet helt ned i den neste sjakten. Og tydeligvis er det sånn at de driver gjerne hopper mens de er i vannet, og ender opp med å komme en blokk høyere, eller en halv blokk høyere før de faller, og det ser vi at det betyr at kun de skjelettene som har rustning med featherfalling nå overlever. Så jeg skal gå opp, og så skal jeg rette på det igjen, og se om vi da får farmen til å fungere sånn den skal igjen. Da har jeg vært oppe på toppen av sjakta og rettet på det skiltet som jeg flyttet i stad, og nå ser vi at farmen fungerer igjen. Skjelettene som faller ned, om de ikke har rustning også, så overlever de, og slår vi de med ett slag, så dør de, så det er alltid halvt hjerte igjen. Bruker vi Sweeping Edge med sverdet, så tar vi alle sammen, og gjenstandene blir sugd opp og sendt opp i heisen og fraktet opp. Og mens jeg venter på at skjelettene skulle komme rundt, så har jeg også vært rundt på baksiden her og plassert inn resten av disse hopperne. Jeg har også plassert droppere på toppen av hver hopper som ellers ikke har noe over seg, fordi at det er noe som reduserer lag. Har man mange hoppere i verden sin som er lastet inn, så kan man oppleve en del lag etter hvert. Verst er det på multiplayer-servere, men her også så vil jeg gjøre det jeg kan for å minke lag mest mulig, for etter hvert så kommer jeg til å ha mye ulike maskiner i denne verden, og kan være ganske tett på hverandre også, så jeg vil unngå at det er noe lag her. Men jeg har i hvert fall plassert inn alle hopperne, og nå plasserer alle alt som kommer gjennom disse hopperne over filterne våre, og blir sugt inn i de rette filterne. Her har vi fått knokler første. Her skulle det også komme knokler, da burde det komme piler her, ja. Disse kistene de fylles fra bånd oppover, fordi at hopperne de suger ut før de kan dytte inn i noe. Sånn at hver gang det kommer noe inn her i dette filtret nå, så blir det suget helt ned til bunn og prøver å fylle den første kisten. Og først når hopperen bak kisten er full igjen, så begynner den på neste kiste å fylle der. Men i hvert fall, filtrene fungerer. Her får vi knokler, vi får piler hit, og her så kommer alt det som ikke blir filtrert, fordi jeg har deaktivert filtret på slutten her. Så når vi nå bruker farmen og dreper skjelettene, så slipper vi nå å tenke på å manuelt måtte sortere alt sammen etterpå. Og når det etter hvert blir fullt, eller vi har montert et annet filter her, sånn at ting blir sendt videre, så skjer dette. De blir plassert inn i denne dropperen der, og skutt ned i lava, slik at vi slipper å tenke på at det kan bli overfylt i systemet vårt. Men da tror jeg bare skal ta og tette igjen her borte, for det er faktisk ferdig med alt det som var på baksiden av denne veggen, og vi har fått en fin oppgradering på skjelettfarmen vår, som gjør at det er mye større glede å bruke denne nå fremover. Da har jeg tatt turen ned igjen til kyllingfarmen vår, for jeg tenkte at jeg vil ta og montere et filter her også, nemlig et filter som tar ut alle fjærene som kommer i denne kyllingfarmen. For om dere har sett når jeg har forsynt meg med kylling oppe, så er det alltid masse fjær i kista, og de er jo totalt uinteressert i å skulle ha. Så jeg tenkte jeg skulle ta og montere et tilsvarende filter som det jeg har ut oppe her nede, for å filtrere ut alle fjærene som kommer gjennom systemet, og da kan vi ta fjærene ut av denne hopperen her, og så kan vi ta og destruere de her nede, i stedet for at vi skal få de skutt opp til kista med kyllingen og ta opp plass der. Skal vi se, så jeg har tatt med det vi trenger for å få gjort det. Vi trenger en comparator, vi trenger en repeater, vi trenger redstone torch, vi trenger disse filterne, vi trenger hoppere, men først må jeg bare ta og grave et lite hull her, så vi får plass til alt sammen. Da har jeg montert akkurat samme filtre her nede som vi brukte oppe i slettfarmen. Og så har jeg satt opp hoppere sånn at gjenstandene blir skutt videre inn i denne dropperen, som har den samme klokken som vi har brukt flere ganger tidligere, blant annet her, rett her oppe.
som jeg har vist mange ganger. Så det eneste som mangler nå lava, så vi skal plassere helt i bånd av hullet der. Så skal vi se, nå dette satt på fjær. Hvis vi plasserer litt flere fjær inni her nå, så skal de bli skutt rett ut og ned inn i lavaen der nede. Og da var hele dette ferdig. Da kan jeg slippe å tenke på å plukke ut fjær fra den grillet kyllingen min oppe i kisten oppe. Så da kan jeg for siste gang ta alle fjærene ut av den kista, så nå fra nå av bare kommer til å ha grillet kylling i seg. Her det også noen cobblestone som mistet mens jeg drev på ned i farmen, og så kan vi bare kaste resten av disse fjærene. De har ikke noe behov for. Og endelig så har jeg en leveranse av bare kylling og ikke masse fjær. Hvem vil ha fjær i maten sin? Æsj, ikke meg i hvert fall. Men det var hva vi rakk i dagens episode. Det var jo ikke så verst å få gjort unna noen av disse forbedringene som jeg har ventet på å få gjort ganske lenge nå. Så jeg er i hvert fall veldig fornøyd. Jeg håper du også har vært fornøyd med dagens episode, at du har lært noe, at du kanskje har fått en inspirasjon til hva du kan gjøre i din verden. Om så, husk å gi meg en tommel opp og kommenter i feltet nede. Del gjerne episoden med en venn, og husk å abonnere om du ikke allerede har gjort det, sånn at du får med deg også neste episode i serien. Sjekk også ut mine to andre serier, Rødstein og Fjellklatrerne, som du også finner her på kanalen. Så ønsker jeg bare en god dag videre, og håper å se deg igjen i neste episode. Ha det bra! We'll be right back.